Dette var kampen MK måtte vinne dersom håpet om fortsatt spill i andre divisjon skulle leve videre. Men det gikk ikke veien på Måsøymoen i Vennesla lørdag. Vindbjart ble for sterke, og etter 90 minutter stod det 5-2 i målprotokollen i MKs disfavør. Teorien kan gudene fortsatt klare det, men realiteten er nok at MK neste sesong befinner seg i tredje divisjon. Ove Rugland, noen tanker om dagen i dag? Nei, forferdelig surt. Men det er sånn det har vært i mange kamper i år. Vi slipper inn alt for lett i baklengsmålene, så setter vi ikke sjansen selv. Så da blir det sånn. Da blir det stygt. Resultatet yter det kampen rettferdighet? Nei, jeg føler ikke det. Det er jevnere enn som så. Men det er sånn som det har vært i de aller fleste tabene vi har hatt denne sesongen. At vi setter ikke våre sjanser, så slipper vi inn alt for enkle baklengsmålene. Ser det stygt ut på resultatet. Blir det tredje divisjon neste år? Ja, det vil vi ikke si før det er helt klart. Vi har enda litt teori, tror jeg, så vi får henge oss fast i den. I det lille håpet. Tenker dere at nå er løpet kjørt? Nei, det er jo skuffende, så det er jo... har vel egentlig fått skjønt at vi er på vei ned tidligere, da. Men jeg har slikt mist forrige hele den seieren med, så jeg hadde jo tro på dette. Nå er det nedtur litt ups. Ja, det er det. Så det er ikke noe... Er det noe lyst i dag? Ja, det er alltid noe lyst, altså. Det er det jo. Det er vanskelig å se det nå. Altså. Ja. Det er jo... Ja.